nå koster dette her ekstra mye penger da. Å lage, lage alt dette her. Ikke sant? Det, det er en sånn ting jeg hadde lyst til å spandere da. Både på publikum og på av, som en, også en sagt, takknemlighet mot selve det fysiske produktet som vi har vokst opp med da. Mm. At vi hadde lyst til å markere at den siste markeringen. Jeg ser nå at jeg må gå, jeg.